det ikke lenge igjen til Hardanger Spillfestival. Nei. Nei. Hvordan ligger vi an å løpe? Ja, vi ligger godt i gang. Vi har planlagt veldig bra gjennom vinteren, og har noen småting igjen nå, men vi er godt i rute. Ja. Hørte at Stein Saks Papir skal være med? Ja, vi er fylt av noen nye aktiviteter i år. Det er veldig kjekt. Stein Saks Papir, Stein Saks Papir Street, en egen undergrunnsversjon. Vi har Bingo, Settlers, Mattis, Spardam, veldig mye kjekt nytt, i tillegg til alt det gamle vi hadde i fjor. Ja. Også det barnearrangementet på lørdag, formiddag på meieriet. Ja, 10 til 13:30 på Maria Alle Aktivitetshus, så vil det da være ulike aktiviteter for barn og unge. I tillegg til vil det være litt sceneshow. Vi kan blant annet si at Tuva Lutro skal synge for oss, det er litt stas. Ai, ai, ai. Og det vil også være kafé med internasjonalt kor. Ja, og så skal HF streame litt. Ja, ja. For utenom åpningen da, fredagen klokka 6, så er det også streaming av Hardangermesterskapet i Hambakk. Det er også en ny aktivitet i år. Den skal være på lørdag klokka 2. Der vil det være speaker også, Pål Kaupang på høytaleranlegget. Før når denne da, vinneren blitt kåret der, så går streamingen nede på pokeren på Hardanger Hotel. Ja. Du, helt til slutt, har du flaks? Jeg har flaks. Ja. Og, men har du mest flaks i hele Hardanger? Det vet jeg ikke. Men kan ha litt flaks, men vi har også Hardangermesteren i flaks. Ja. Den skal kåres. Den ble kåret i fjor, og den blir også kåret i år. Mm. Hvordan gjør dere det nå? Det er ulike butikker i Odda by som har muligheten for å, der har du muligheten for å trekke et kort på, etter du har kjøpt noe der, så er det muligheten å trekke dagens kort. Klarer du det, så er du med i den store trekningen under åpningsshowet, som er da vinneren stikker av med 2000 kroner da. Det er litt stas. Ja, spennende, spennende. Ja. Nei, vi gleder oss. Det blir veldig bra.